altså hennes 46. verdenscupseier. Hun kopierer Bjørn Dæhlie og nå den mestvinnende i antall verdenscupseiere sammen med Dæhlie, legenden. Det en fantastisk rekke seire for Bjørgen. Thank you.
flagget hun drømte om å ha med seg på oppløpet i Kollen 150 meter igjen og hør på jublen som møter Bjørgen Gullkvartetten fra OL slår til igjen Ja, det duket for stafettfest I Holmenkollen Marit Bjørgen surfer inn til sitt fjerde gull Hun tar gull med Vibeke Skofterud Therese Johaug og Kristin Støvner-Steira Hvor mange sekunder var det du viste Bjørgen nå? 40 på den siden og gull på andre. Nei, du viste henne gull, du. Ja, jeg gjorde det. Det var kanskje greit at det ikke så godt. Hva hadde du gjort hvis du hadde sett det? Nei, jeg skjønte selv at det lukta gull jeg gjorde. Under to sekunder bak nå. Hun kommer til å spise opp sitt god i bakken, og kommer nå, Marit Bjørgen! Ja, da, se her! Dette Marit Bjørgen. Kom igjen nå! Men den finske jenta følger bra, og så hun vel om et øyeblikk i teten, Marit! Nesten gått tom for ord. Det har vært så enormt og en vanvittig stor opplevelse. Og det å gå over marsjrekken og vite at du vinner med det publikummet som løfter opp på stadion, det har vært helt utrolig. Jeg sliter med å finne ord. Det har vært så stort, og jeg kommer aldri til å oppleve noe større enn her type i idrettskarrieren. Det har vært helt enorme dager. Og ikke det å hente flagget på stafetten og med det publikummet, og det å gå rundt Frognerseteren på 3 mila, det var helt utrolig.